Så nå er det viktig å holde veden tørr. Men vi har jo ikke råd til dette. Vi har ved fremover. Vi skal være her et par netter. Han kan ikke være med. Vi har ikke penger til det. Kanskje du bare må droppe den bursdagen? Det er jo ille å komme uten gave. Hvis det ikke hadde vært for den turneringen der, så kunne vi jo kanskje hatt råd. Ja, men han må jo få være med på det der. Vi har jo ikke råd til det. Han fikk jo et nytt telt fordi han skulle være med. Hør da! Jeg har ikke meningen å forstyrre deg nå, jeg ser du har mye å tenke på. Ja. Ja. Går det bra, eller? Fantastisk. Ja. Det er spukket. Og hjertelig velkommen til alle med konferansen. Tusen takk for at du er med. Dagens spørsmål kjenner dere sikkert til, for det er overskriften på konferansen. Hvordan inkluderer vi de som vi vet faller utenfor fritidsaktiviteter? Og det enkle svaret er at det får vi til ved å ta i bruk de verktøyene som alle med har utviklet de siste årene, enten man jobber i kommuner eller i frivilligheten eller i private. For de er nettopp utviklet for å senke den terskelen, for å få flere med i fritidsaktiviteter, uavhengig av sosial status og økonomi. Det litt mer kompliserte svaret, det håper vi får fra alle dere som skal holde foredrag her i dag og være med i panelsamtalen. For det er dette hvordan vi skal snakke om. Hvordan får vi dette til? Hvordan samarbeider vi bedre? Hvordan får vi til å oppfylle fritidserklæringens mål? Fritidserklæringen som sier at alle barn og unge skal ha muligheten til å delta minst én jevnlig organisert fritidsaktivitet. Og det er vanskelig, og det er lett. På en gang. Og jeg gleder meg til alle som skal delta og holde foredrag. Jeg heter Svein Tore Bergestuen og har vært så heldig å få lov til å være konferanselos for dere i dag. Før jeg slipper til barne- og familieminister Kjell Ingolf Ropstad, så har jeg blitt bedt om å fortelle en liten historie. I 2013 så ledet jeg en panelsamtale om barnefattigdom på Litteraturhuset i Oslo, og helt mot slutten så mistet jeg litt tålmodigheten på et vis, og så sa jeg ut i rommet, hvorfor kan vi ikke bare samarbeide alle sammen? Hvorfor kan vi ikke lage en eller annen slags form for nasjonal dugnad, hvor vi slår alle krefter sammen, i stedet for å sitte på hver vår tue med hvert vårt prosjekt? Og så sa prest Sunniva Gulver, som satt i salen, fint, Svein Tore, da fikser du den dugnaden. 4 måneder senere, i oktober 2013, så hadde jeg ringt til alle jeg kjente i NGO-er, organisasjoner, i idretten, i frivilligheten, i kirken. Og da dukket disse opp på dette møtet. Det var mange som ville være med å lage denne nasjonale dugnaden. Jeg kalte det for nasjonal dugnad for bekjempelse av fattigdom. Det heter noe annet i dag, men i 2013 så var dette. Jeg hadde til og med laget en logo med riktig farge den gangen. Flere av dere som var med på det første informasjonsmøtet ble videre med i styringsgruppa og er fortsatt aktive i det som etter hvert ble nasjonal dugnad mot fattigdom og utenforskap. Og etter en tid som leder av styringsgruppa, så gikk jeg ut, og så ble jeg veldig glad flere år senere når jeg så at alle med var resultatet, eller et av resultatene av det arbeidet som har blitt lagt ned. Og derfor så ble jeg jo veldig glad da jeg ble spurt for litt siden om å lede akkurat denne konferansen, fordi de som spurte kjente ikke til den historien. Så jeg er rett og slett veldig glad og veldig stolt av det arbeidet som har blitt lagt ned de siste årene siden 2013, og ikke minst de som jobber med alle med. Så det var noe av bakgrunnen for hvordan det hele startet. Og da tror jeg vi ønsker velkommen til han som har sagt at han skal åpne konferansen, nemlig statsråden Kjell Ingolf Ropstad. For regjeringen har en strategi for inkludering av barn og unge som ikke deltar i fritidsaktiviteter. Men hva forteller den strategien, og hvordan henger dette sammen med den nasjonale fritidsordningen? Og så kikker jeg nå opp for å se om jeg ser statsråden. Og det er sånn at statsråder, dette vet jeg for jeg har jobbet litt med politikk, de er så veldig travle at når de har fått beskjed om at de skal
komme til et visst tidspunkt, for eksempel 8:15, så kommer de ikke før klokka 8:15. Så jeg hadde egentlig tenkt å fortelle enda en historie, men jeg tenkte at vi skal ikke dra ut dette for mye, tenkte jeg, og fortelle om hvordan dette prosjektet startet. Så jeg tok en kort versjon, og så glemte jeg da det som jeg vet, nettopp at statsråden er busy. Antageligvis så sitter han i et eller annet møte og tenker at jeg har god tid. Jeg skal ikke delta på denne konferansen før klokka 8:15, så dette kommer til å gå alldeles utmerket. I mellomtiden, mens vi venter på statsråden, så har jeg lyst til å gå tilbake til den sliden som jeg viste hvem som var med i 2013. Flere av de som ble med den gangen, de ble sittende i styringsgruppa. Fra for eksempel Norges idrettsforbund, så var Håvard med, husker jeg, som har vært med helt fra 2013 og helt fram til i dag. KFK og KFM har vært veldig sentrale i dette arbeidet helt fra starten av, og var delvis også leder av styringsgruppa. Og det som jeg også kan fortelle fra starten, det var at det var tankesmien Skaperkraft som var arrangør av dette første møtet i 2013, som handlet om barnefattigdom. Og det er derfor det ble helt naturlig at KFK, KFM og Kirkens Bymisjon, som var med helt fra starten av, og andre organisasjoner knyttet til kirken, var med. Men det var nettopp dette samarbeidet mellom frivilligheten, organisasjonene, og idretten og kirken som gjorde dette så sterkt. Så det var i 2013. Jeg hadde ingen anelse om at det møtet jeg arrangerte den gangen i Amnestys lokaler skulle avstedkomme det fantastiske verktøyet som alle med er i dag. Og bare for å understreke det, jeg liker å starte ting. Jeg liker å fullføre også, men det er jeg ikke så veldig god på. Så bare understreke det at selv om dette ble startet som en idé av Sunniva Gulver, som sa Svein Tore, du tar ballen, så er det åpenbart at det er alle de andre som jobber med dette prosjektet og har gjort det i mange år, som har æren for at vi står her i dag. Og at statsråden som er med oss nå, velkommen Kjell Ingolf Ropstad. Jeg har allerede introdusert deg, men så jeg en tom stol, for jeg var litt kjapp på avtrekkeren. Jeg visste at dere statsråder er travle, så dere setter dere strengt at ikke i stolen før dere har fått beskjed om det. Men velkommen. Jeg har sagt at regjeringen har en strategi for inkludering av barn og unge som ikke deltar i fritidsaktiviteter, og flere regjeringer har støttet alle med prosjektet og Nasjonal dugnad for bekjempelse av fattigdom og utenforskap en stund. Nå er vi interessert i at du forteller litt om hvordan dere jobber med denne strategien, og ikke minst hvordan det henger sammen med den nasjonale fritidskortsordningen, som dere har fått gode innspill på den siste tiden, vet jeg. Så da skal jeg slutte å tørrprate. Her er statsråden Kjell Ingolf Ropstad. Tusen takk for det, og tusen takk for at jeg får lov å komme. Og jeg skal prøve å svare på spørsmålene dine, men først vil jeg bare si at jeg tenker at den siste tida og det siste året har jo vist hvor viktig fritidsaktivitet er. Eller mangel på fritidsaktivitet har jo vist hvor viktig det er. Jeg ser bare på meg selv og krevende det er når man ikke kan delta på ting som man har lyst til, og da vet jeg hvor mye vanskeligere det er for barn og unge som ikke får muligheten til det. Og det er jo sånn at fritidsaktiviteter det er mye mer enn det kanskje jeg liker best, spiller fotball, eller det er noen som liker å synge kor eller spille på instrumentet. Altså, det er jo ikke bare den tingen, det er samhold, det er vennskap, det er å få nye venner, det er å ha det kjekt sammen. Og når jeg tenker tilbake igjen på min oppvekst, så drev jeg som sagt veldig mye med fotball. Det var egentlig veldig mye av livet mitt de første årene. Så strev jeg på meg litt langere, litt orientering. Og når jeg mimrer, hva var det egentlig det kjekkeste med å vokse opp på de levje der jeg vokste opp? Så er veldig mye av det knyttet til de episoderne eller ting som er med ulike aktiviteter som jeg gjorde sammen med vennene mine. Jeg husker fremdeles også med feire målene, da hadde jeg sånn der, de som er gamle nok, det liksom, husker Jan-Åge Fjørtoft, det hadde sånn der flyger bort igjennom, det var liksom min greie, og ikke minst den der stemningen som var i garderobene. Hadde du vunnet en kamp, liksom, det var helt sånn magisk stemning i garderoben. Og så husker jeg veldig godt at når vi bodde som sagt på Evje, der hadde vi ikke noen kunstgressbane, men vi reiste til Kristiansand, som var byen da, og vi kom hjem igjen, tok av disse leggbeskytterne og sokkerne, og disse svarte gummikulene fra kunstgressbanen, bare datt ut i hele gangen av dusjen hjemme, det ga god stemning hos mamma.
Men samtidig så det jo, altså det som var veldig kjekt, det var jo nettopp det samholdet. Og mange av de nærmeste vennene mine, som jeg også venner med i dag, de fikk jeg gjennom ulike fritidsaktiviteter. Så egentlig poenget mitt jo bare at det fantastisk å kunne delta, og så det utrolig sårt og ensomt å stå utenfor. Og derfor så har det vært veldig viktig for meg, og også for regjeringen, å jobbe enda hardere for at enda flere skal kunne delta. Og siden nedstengningen i mars, så har jeg vært ekstra bekymret for sårbare barn og unge. Og barn og unge, de skal få minst mulig av konsekvensene, bære minst mulig av byrden av koronapandemien. Men samtidig så vet vi at mange barn og unge betaler en høy pris for de inngripende smittevernstiltakene. Det har i mindre grad vært mulig å gå på fotballtrening eller delta på korpsøvinger, og det flere som har sluttet, og jeg frykter jo at de dessverre kanskje aldri begynner med aktiviteten igjen. Og det bekymrer meg, for det betyr utenforskap. Og så vet vi jo at hvis unge først faller ut av skole, ikke minst, men av fritidsaktiviteter, så det kanskje litt kortere vei til å falle utenfor arbeidslivet og andre sosiale arenaer. Og det gjør det vanskeligere når man skal bygge seg et godt liv når man selv blir voksen. Vi vet at fattigdom, det gjenger i arv. Og jeg vil jo at Norge skal være det beste landet å vokse opp i. Og da det ikke bare snakk om det materielle. Vi skal ta barn på alvor, og vi skal være best når det gjelder omsorg, når det gjelder trygghet og når det gjelder medvirkning. Det djupt urettferdig at det noen barn og unge som har færre muligheter enn sine jevnaldrende til å skape et godt liv. Og derfor er muligheten, like muligheter til å kunne lykkes eller delta i oppveksten, det et helt sentralt mål for regjeringen. Og det vårt ansvar å sørge for at de av ungene ikke faller utenfor. Da må vi lykkes med å bryte spiralen med å sikre nettopp inkludering for alle barn og uansett bakgrunn. Gode og trygge møteplasser for barn og ungdom, det legger til rette for aktiviteter på tvers av sosiale og kulturelle skillelinjer. Og alle med, det en viktig bidragsyter i arbeidet med å inkludere barn og unge i fritidsaktiviteter. Og med hjelp av alle med-verktøyet så har det blitt enklere for kommuner og frivillige organisasjoner å skape en bevissthet og komme opp med gode ideer til hvordan man kan inkludere flere barn og unge i fritidsaktiviteter. Og så det flott å se at ikke 2020 har utvidet samarbeidet til enda flere kommuner. Og jeg synes jo at navnet sier det så bra, alle med. Det jo sånn at til og med jeg skjønner hva det for noe. For det jo dette det handler om. For at alle barn skal ha mulighet til å delta på aktivitet, så må flere krefter bidra. Og det handler om pappaen eller mammaen som jobber frivillig som trener, de lokale frivillige organisasjonene som tilrettelegger, og det lokale næringslivet som ofte med å sponse draktene eller fotballene eller hva det Og som du sa, så lanserte jo regjeringen i høst en strategi som skal fremme inkludering, deltakelse og styrke mulighetene til barn i lavinntektsfamilier. Og vi valgte å kalle den strategien for en samarbeidsstrategi, for det mener at samarbeid det nøkkelen til å lykkes med dette. Samarbeid det gir veldig ofte store gevinster. Flere tiltak og aktiviteter for barn og unge, det gir flere ideer, flere løsninger ikke minst, og det gir enda flere som engasjerer seg. Og jeg tror at vi får mest til det som næringsliv, frivillige organisasjoner og vi i det offentlige jobber sammen. Og for å inkludere barn og unge så må hele nærmiljøet komme sammen. Kostnader med utenforskap de høye, også økonomisk. Det betyr at samfunnet har mye å tjene på å sikre deltakelse og styrke mulighetene til barn og unge som har økt risiko for å falle utenfor. Og ikke minst så vil dette bety mye for den enkelte. Så vet vi at barns fritid ofte i større grad mer organisert enn tidligere. Og det å stå utenfor blir dermed en større risikofaktor og en større utfordring enn det har vært før. Så nevnte du fritidskortet. Og når jeg kom inn i regjering så hadde jeg med dette kortet. Jeg har tatt vare på det, må ta det riktig vei her. Altså fritidskortet. Jeg håper jo at ikke det blir helt sånn, at det blir litt mer digitalt, men det var for å synliggjøre det. Men tanken det at alle barn og unge skal ha mulighet til å delta på fritidsaktiviteter uavhengig av foreldrene sin økonomi. Og dette det en veldig, veldig viktig sak for meg. Og jeg glad for at vi i gang med å prøve ut fritidskortet. Målet jo at enda flere barn skal bli inkludert, og at de skal oppleve mestringer og alt det kjekke som med fritidsaktiviteter.
Og poenget at fritidskortet det skal bidra til å dekke utgifter til faste, organiserte aktiviteter for alle barn fra 6 år til 18 år. Og ungene skal selv kunne velge hvilke aktiviteter de ønsker å bruke den summen som de får. Og til nå så har det jo vært 2000 kroner i året som de selv kunne valgt på ulike aktiviteter. For vi startet ut utprøvingen med fritidskortet i 2 kommuner. Først i Arendal og Vadsø i 2019, og fra i fjor høst så kom ytterligere 10 kommuner med i prøveprosjektet. Og i år så har vi satt av enda mer, vi har satt av 120 millioner til, for å videreføre og utvide prosjektet med en nasjonal fritidskortordning. Og det innebærer at det totalt er satt av 180 millioner kroner i år, og at vi kan utvide prøveordningen med enda flere kommuner. Og jeg vet at det snart er klart. Stortinget peker på noen av kommunene, og de siste kommunene er straks på plass, slik at de kan forberede seg til å starte opp i høst. Og målet med denne prøveordningen det er jo å finne ut hvordan en nasjonal fritidsordning kan innrettes på en mest mulig treffsikker og effektiv måte som faktisk bidrar til at det er flere som vil delta. Og jeg er sikker på at Vadsø kommune kan dele verdifulle erfaringer når de skal snakke senere i dag. Men jeg hadde nettopp et møte med regjeringens ungdomspanel på fritidskortet. De la fram sin rapport for ikke så lenge siden. Og den kom med anbefalinger til hva som burde gjøres og hvordan det skulle funke med fritidskortet. I den rapporten så kommer de med sine egne innspill fra ungdommene selv til hvordan de tenker at fritidskortet kan bidra til økt deltakelse. Og jeg er i hvert fall opptatt av at det skal brukes i det videre arbeidet. Og et av tiltakene er jo nettopp det, og jeg ser det for meg selv sånn i huet mitt når jeg tenker på det, det er at alle barn i en skoleklasse sitter og diskuterer, gjerne sammen med læreren, logger seg inn på, er det Feide, eller i min tid var det Classfront, og disse ulike nettsidene eller programmene som brukes for der du får heimelekser og får ukeplanen og så videre. At de logger seg inn alle sammen, ser de ulike fritidsaktivitetene, og i fellesskap velger hvilken aktivitet de skal delta på. Sånn at vi på tvers av kulturell og sosial bakgrunn, får alle til å være med på aktivitet. Men en annen viktig sak som skal bidra til inkludering, det er jo nasjonal tilskuddsordning for å inkludere barn og unge, som er en egen post. Og i budsjettet for i år så styrker vi den med nærmere 50 millioner kroner. Og den skal bidra til at enda flere familier og barn fra vanskeligstilte familier skal kunne delta på ferie- og fritidsaktiviteter. Det betyr at den ordningen den utgjør i år rundt 360 millioner kroner, og det er nær en firedobling siden ordningen ble etablert i 2014. Og årets styrking den innebærer at enda flere gode ferie- og fritidstilbud kan få tilskudd. Og det er jeg veldig glad for. Det er ingenting som gleder meg mer enn å besøke disse leirene, der jeg ser at det er unger som knapt har vært på ferie og som endelig får en opplevelse. Og den samarbeidsstrategien den inneholder jo en rekke andre satsinger for å styrke mulighetene til barn og unge som vokser opp i familier med lav inntekt. Og med årets budsjett så vil vi ha siden 2019 ha brukt i overkant av 3,5 milliarder kroner på å øke barnetrygden. Vi økte den jo nå for første gang siden, ja, på over 20 år. Og siden 2013 så har vi nesten tredoblet engangsstønaden, som vi vet er veldig viktig for denne gruppen. Så utvider vi noe som er kjempevellykket og som er veldig bra. Det heter familie for første gang. Og det hjelper de som venter sitt første barn, og som er ekstra sårbare. Da får de en slags ekstra bestemor som kan bidra og hjelpe med deg. Og det er utrolig flott å se hvordan de unge gjerne, mødrene, lykkes med å ta imot sitt første barn. Så vi er jo ute ved ordninger med foreldregradert betaling i SFO, slik at ordninger nå omfatter første til fjerde trinn. Det betyr at det blir jo billigere for de som har dårlig økonomi. Og så styrker vi bostøtten og ungdomsinnsatsen for å få enda flere ungdom ut i utdanning eller i arbeid. Bare for å nevne noen stikkord. Og vi skal gjøre enda mer, for skal vi lykkes, så må vi gjøre flere ting. Fritidskortet alene er ikke nok. Vi må lykkes, og vi tror på samarbeid. Og alle barn i Norge, de skal ha de samme mulighetene og den samme friheten til å skape sin egen fremtid. For alle barn er verdifulle. Og derfor så vil jeg takke alle de frivillige og andre som stender på for at ungene dere skal få et enda bedre nærmiljø å vokse opp i, og skal få mulighet til å delta. For uansett hvor mye penger foreldrene har, så skal barn kunne oppleve det samme. Enten det er å være med i en bursdag,
det å få lov å kunne delta på klassetur, eller å være med på fritidsaktiviteter som korps, fotball, eller ski, eller hva det måtte være. Tusen takk for jobben dere gjør, og tusen takk for at jeg fikk lov å komme med en hilsen, og en riktig god digital konferanse videre. Takk skal du ha, Kjell Ingolf Ropstad. Bare før du går, jeg har bare et kort spørsmål til deg. Hva det du husker aller best fra da du var barn? Altså den fritidsaktiviteten, eller den leieren, eller den... Du er jo veldig glad i fotball, vet du, det sa du jo. Hva du husker aller best? Hvilke minner det som sitter fra fritidsaktivitetene dine da du var barn? Altså, et av de øyeblikkene som jeg husker best, det jo litt flaut å si, men det var den 11. september 2001, som mange av dere husker veldig godt på grunn av flyene som styrta inn i World Trade Center. Den ettermiddagen der så spilte jeg fotballkamp, og da var jeg jo blitt 16-17 år. Og så lå vi under med ett mål mot liksom erkemotstanderen. Og så ble det så mørkt, for det var ikke lys på fotballbanen. Så 20 minutter før slutt så blåste dommeren bare av kampen. Og sluttresultatet ble 1-0, eller vi tapte med ett mål. Og det var en så midt oppi den tragedien som var den dagen, så gikk jeg rundt og bare kunne ikke komme over at de bare blåste av kampen, og det ble tellende sluttresultat. Så selv i dag så er det et av de minnene som jeg gjenger å tenke på. Kanskje det hender meg 11. september i dag, men det viser kanskje noe, og dårlig taper jeg var på den tiden. Jeg håper jeg blir bedre i dag. Ja, eller hvor bra konkurransemenneske du strengt tatt er da. Det var jo nytt for meg, Kjell Ingolf. Ok, tusen takk for at du åpnet konferansen, og takk for at dere jobber hardt med dette. Hvis dere ikke gjør det, så kommer dere til å få høre det også, det vet du. Det er bra. Takk skal du ha. Ha det godt. Ha det.